forrige serierunde så vant Mura 2-1 hjemme over Bors, mens vi var over spørsmålet for oss og vant 4-2. Vi gir en pause i kampen mellom Ekspress og Sandnesund 2, der står det 2-2. Nå lurer han ut. Vi har
Velkommen til Tønsberg Gressbane og dagens tredje divisjonskamp. FK Tønsberg, de tar imot Lura fra Sandnes. Et lag som står med to seire på sesongens første åtte kamper. Ingen av de på bortebane. Her FK Tønsberg favoritter, Reidar Lindqvist. Ja, det jeg helt enig med deg I. Vi håper og tror på tre poeng her I dag. Vi tar en kikk på lagoppstillingene. FK Tønsberg, offensivt, så ser det jo ganske kjent ut. Ingen store endringer der, men I den bakre fireren det tre personer som vanligvis ville ha funnet plass der, som borte. Det Harald Danielsen og Jonas Grieg begge på jobbreise, og så Fabian Prøsch skadet, ute hele vårsesongen. Og fort ferdigspilt I år siden han skal tilbake til USA. Peder Syvertsen, Marius Rygel og Jonne Hammeli får sjansen sammen med Sander Foss. Vi tar en rask titt på Luras lag også, og for FK Tønsberg kjennere så det jo en spiller da som skiller seg ut her. Sander Greland har en fortid I klubben, nå han kaptein for Lura, studerer I Stavanger. Og hilser her på Robin Hoffer Dahl, som kaptein I Jonas Griegs fravær. Dommerne, det Harald Magnus Børresen fra Helgerø, som har med seg Adel Kulanic fra Fevang og Christian Solvang Johansen fra Falk. FK Tønsberg, de sleit litt innledningsvis I sesongen, møtte gode lag, men nå har de to strake seire og har startet klatringen på tabellen. Nå kommer en ny god mulighet mot et lag som plassert under dem. Ser vi at lagene bytter side, og så det like før vi I gang her. Thomas Nygaard som skal ta avspark for vertene. Det vel grunn til å tro at FK Tønsberg fortsetter I sin nye formasjon. Skiftet jo fra 4-4-2 eller 4-2-3-1 som det var til tider, over til 4-3-3 for de to kamper siden, og det har jo gitt full utrydding så langt. Ser vi at det blåser litt her. Ballen blir ikke værende på punktet I midtsirkelen, men nå vi I gang. Sande Grenland får sin første involvering, header ballen til en lagkamerat. Ja, Lura står altså uten bortepoeng, men sist helg vant de hjemme mot Porsche, et antatt topplag, så det var et sterkt resultat. Her kommer et skudd som ikke blir på trøbbel for Tobias Midtling. Ser vi også at denne formasjonsendringen vi snakket om medfører at Kristian Østli tar et steg ned på midtbanen. Han var ikke med I forrige kamp, men kan det være at vi har sett det med spillere som drar på året før, at de gjerne trekker litt ned I banen. Så det kan være at det kan gi en ny vår for Kristian Østli også. Kommer Vanheim, Hansa Hoffer Dahl. Ut på kant, så kommer innlegget. Går over alle. Østli plukker den ballen igjen. Rygel. Østli, fin innleggsfinte, så kommer innlegget. Kan jo gjøre oppmerksom hvis Østli plutselig må dra midt under kampen I dag, så har det en god forklaring. Har en samboer som termin I disse dager, og det var jo faktisk grunnen han ikke var med til Stavanger også. Han tørte ikke helt å sitte fast der hvis det skulle skje noe. Litt kortere til sykehuset herfra, så det... Vi satser på at... Vi får håpe det blir rett I kampen. Vinner den duellen.
Lura overtar. Langpassning I bakrom fra Ole André Nordahl. Den har Midtlyng kontroll på, men klarerer bare ut til kast. Offside I det passningen kommer. Da kan Jone Hammerli sette I gang kort på Rygel. Ja, urutinert backfirer som har spilt lite sammen FK Tønsberg I dag. Han... Kristoffer Barland valgte jo å se det positivt at de får sjansen til å vise seg fram. Så får vi se. Ikke bekymret for de som kommer inn, noen av dem. Alle mer god nok stand til å gjøre en god jobb der, men det klart, som du sier, spilt lite sammen, og så bekymringen ligger nok heller der. Så midtstopper kan du vel skrive under på det at det en fordel å... Jo mer du har spilt sammen, kanskje den lagdelen det aller viktigst. Absolutt. FKT har jo sett solid ut defensivt I år. Der har de ikke hatt store problemer. Har faktisk ikke klart å holde nullen, men det laget som har sluppet inn færrest mål I serien. Så det kommer som regel en baklengs, gjerne på et innlegg eller en dødball. Men da gjelder det altså å score minst to. Har jo blitt hardt straffa egentlig, I forhold til at de ikke har slippet til motstanderne så mye. Men når de først har gjort det, så har de gjerne... resultert I baklengsmål. Det jo en vane man bør prøve å bli kvitt, selvfølgelig. Daniel Jakobsen skjermer ballen ut sånn at keeper Eskil Grønstø Leinebø kan slå fem meter. Det var jo også en del av grunnen til at Barland ønsket å gå over til en treer på midten for å få rett og slett dekke opp litt mer rom sentralt I banen. Bli litt mindre avslørt på overgangen særlig. Det har de I hvert fall lykkes bra med I de to første kampene. Jeg var veldig fornøyd sist også med at de, skal ikke kanskje feil å si, vinner på en dårlig dag, men I hvert fall en andre omgang hvor de ikke spilte spesielt bra, men klarte å ha kontroll uten nødvendigvis å briljere så veldig, og det en viktig egenskap. Ja, det jo et lite paradoks at de har jo spilt vesentlig bedre kamper enn de to siste, hvor de faktisk har endt med 6 poeng. Det vel noe som heter at ballen rund? Ja, da, det noe med det at det har en tendens til å jevne seg ut etter hvert også, I løpet av en lang sesong. Men det klart, som vi var inne på, det viktig det å kunne ha evnen til å være solide og slippe til lite sjanser. Mot og kunne kontrollere kamper de dagene ikke alt flyter av, for det gjør ikke helt, ja. Det var jo spesielt kyniske her I hjemmeseieren mot Stål Jørpeland, hvor de siste kvarterer rett og slett la om til 5 bak også. Det var ga suksess. Etter det så skapte ikke Stål Jørpeland særlig med sjanser. Her kommer Nikolai Andersen, holder den I spill, men ballen ruller ut over dørlinja. Det vil ofte være en utfordring, det særlig med så unge lag, det jo å få den kynismen du snakker om her, men det jo en fin læring for dem det også, og rett og slett lære seg å gjøre de grepene som skal til for å vinne kamper. Det tross alt det handler om, uansett hvor mye man snakker om spillerutvikling og alt sånt, så det til syvende og siste resultatene som teller, så det viktig. Valheim sterk I kroppen. Får med seg ballen vekk fra to Lura-spillere, men så mister han kula I neste øyeblikk. Ja, Sander Foss var ikke med sist, men det hviler jo et ekstra ansvar på han I dag, som den klart mest etablerte I FKTs forsvarsfirer. Så stjerner Lura ballen fra Petter Johansen. Ut på kant. Alf Jakob Åno. Vi
Det gjestene som har fordelen av medvind i første omgangen her, så får vi... Han kommer seg til en avslutning, men skuddet blir blokkert. Litt tann åpning på kampen. Ja, det har vel ikke vært noen fyrverker I de første 7,5 minuttene. Peder Syversen. Ja, kommer seg rundt der Lura-spilleren. Nå kan FK Tønsberg ta over. Nikolaj Andersen, fin passning ut til Østli som har rom på høyre. Marius Rygel kommer på overlappen, får også ballen. Slår inn I boksen, men Lura står rett plassert og stopper. Fint angrep, god overgang av FK Tønsberg der. Gjør de riktige valgene der, men dessverre så innlegget til Rygel litt grann for upresist. Men det gode tendenser. Som det ser ut så langt, så kan det komme flere gode overgangsmuligheter. Lura slipper opp nok folk I hvert fall, så det gjelder å utnytte dem når muligheten byr seg for FK Tønsberg. Men vi ser jo altså nå når Lura ikke har ball, så... Ligger dem lavt og tett, og nok fornøyd med å få med seg et poeng herfra I dag fra Tønsberg. Det vil nok være. Her kommer innlegget fra Syvertsen, og for da Østli. Det vel en posisjon vi har sett Østli score fra tidligere. Svak avslutning der, men nok en gang, gode tendenser, fin angrep. Fått med seg bekkene fint så langt FK Tønsberg, har jo en veldig... Fin innleggsfot, Peder Syversen, som har kommet inn på venstrebekken her. Så det et våpen FK Tønsberg bør utnytte I dag. Syversen med ballen igjen, avanserer. Petter Johansen finner Konrad Valheim, som danser seg mellom to mann. Så blir det et litt dårlig touch. FKT må starte på nytt. Marius Rygel ut til Nikolaj Andersen, som har mye rom. Tid til å slå inn et innlegg. Ikke så langt unna at Konrad Valheim får hodet sitt på den. Slipper relativt enkelt til på kanten FK Tønsberg, og flinke til å doble og skaffe seg rom der også. Så... Der ligger det absolutt muligheter. Skal vi se da, men Nikolaj Andersen klarer å fortsette formen foran mål. Har jo åpnet skåringskontoen I år, 3 mål på de 2 siste kampene. Etter å ha vært en del skada I starten av sesongen. Greller han med en lang ball opp. Klarer ikke Lura å holde den ballen I spill. Ser upresset inn på motstanderens banehalvdel FK Tønsberg. Nygaard. Over til Rygel. Finner Nikolaj Andersen, slår inn på første touch. Det innlegget blir blokkert. Rygel da. Litt svagt innlegg akkurat der, men så veldig lovende start av både Rygel og Andersen på høyre kant FK Tønsberg.
kommer til innlegg I stort sett hvert eneste angrepp, og det, det kommer til å bli farlig til slutt. Har jo spillere der på midtbanen I både Østli og Petter Hansen, som har både ork og, og kapasitet til å, til å fylle opp inne I boksen når de innleggssituasjonene kommer. Han biter seg fast, Lura. Fortanspøyer I balanse, så det en luke. Fint gjort. Slår inn, men Fortanspøyer får kontroll. Offerdal rekker akkurat ikke den. Det ikke med noe alder på han dommeren, men det må være en veldig ung dommer her I dag. Denne Børresen fra Helgerø har jo løst oppgaven påklagelig så langt. Det har vel for så vidt vært en relativt... Akkurat de store, omdiskuterte situasjonene, det skal sies. Nei, da, det har vært en relativt lettdømt affære så langt. Slår den basningen litt tidlig I ballen, kunne godt vente et sekund til og, før han spilte gjennom Simonsen der. Nygaard, FK Tønsberg får trille kule som de vil bakerst. Sander Foss avanserer. Valheim. En krosser, Grelland får stanga unna. Ny plass for Yggelen, ser vi, de ligger ikke bare lavt lura, de ligger også veldig smalt, og det, det gjerne fornuftig det. Det ikke lett å finne plass I mellomrommet der, men det stort sett på kantene, det rom. I hvert fall inntil videre. Østli. Keeper kan plukke den ballen. Ja, vi gjerne skal ha et mer enn ett løp inne I den boksen der. Savner både spissen av Offerdal og I hvert fall en av indre løperne inn der. Bare Valheim som fra motsatt kant som tok ansvar I det tilfellet. Ball I bakrom. Bukter den Erlend Gudmestad, men det samme gjør heldigvis for FK Tønsbergs del Tobias Midtling også. Har spilt et kvarter, ikke fått noen ordentlige avslutninger egentlig I det hele tatt til nå I kampen. Men det har vært noen nesten situasjoner, om man skal kunne kalle det det. Det blir nok en tålmodighetsprøve det her. Jeg ser jo Lura I de siste minuttene også vært enda litt mer forsiktig enn de var I starten med å slippe fram alt for mange folk. Så de ligger jo I balanse og prøver å tette igjen. Har jo klart det fint så langt også. Så det litt sånn klassisk male på kamp for FK Tønsberg sin del her. Sjansene de vil komme. Gjelder bare å være tålmodig. Johansen får et frispark der. Det helt på grensa til at det innenfor 16-meteren. Så litt billig ut herfra, spør du meg, men vi takker og bukker. Det en god mulighet der fra en farlig posisjon. Kanskje ikke skuddhold, at det litt for spissvinkel, men vi får se hva Konrad Valheim velger å gjøre. Det handler vel først og fremst bare å få den så hardt som mulig inn foran mål der, og få flest mulig til å løpe I den banen. Sander Foss har I alle fall tatt turen inn. Den går under muren, men keeper har god kontroll. Leinebø. Gjør jo for så vidt det vi etterlyser der ballet, men løpene kommer litt for sent. Det ingen som rekker å bryte ballbanen, og da blir det jo enkelt for keeperen å
og plukke. Ball fra Lura keeperen. Hamli mannen som bare skjermer ballen ut. Sivertsen med en krosser mot Nikolaj Andersen. Ole André Nordahl stopper den, men FK Tønsberg vinner raskt ballen tilbake igjen. Sander Foss avanserer igjen. Pasningen mot Valheim ikke god nok. Så kommer Ralf Jakob Åno. Har med seg tre mann. Men Sander Foss med en god inngripen. Sklitakler ballen ut til innkast. Nygaard, nå det en kjempemulighet. 4 mot 4 nå, FK Tønsberg. Petter Johansen ut til Østli. Innlegget har ikke adresse. Så rekker ikke keeper å ta den før ballen over linja. Da får FK til en corner. Ikke helt glad i de type løsningene Johansen velger der. En god overgang med bare dytten ut til kant for et innlegg. Der mener jeg han bør... Litt tidligere utfordrer en av forsvarsspillerne å prøve å skape en 2 mot 1 eller 3 mot 2 situasjon. Eventuelt bare skyter selv, det gjerne farligere det fra 16 meter enn et innlegg. Får litt ut av den corneren, Valheim. Ballen har vært over linja. Keeper beskjed allerede nå om at det på tide å raske på. Det sier vel mye om Luras inngang til kampen her. Ikke spilt i 20 minutter en gang. Nei, det jo tydelig at, som vi var innom i sted, at de er nok mer enn fornøyde med å få med seg et uovertrykt resultat herfra. Foss lager et frispark der etter at han mister ball. Dommer vil ha en prat med han også. Graver ned i lomma. Får faktisk gult kort for den Sander Moen Foss. Ja, det går jo hardt i der, så jeg synes ikke det noe fryktelig kontroversiell avgjørelse, selv om det nok også kunne forsvares og nøye seg med tilsnakk der. Mikael André Bekke og Alejandro Valesios står der. Det blir Bekke. Går for skudd. Rett på Tobias Midtlig. Bra trøkk i skuddet, men hadde det vært i... Det bør nok helst litt lenger ut mot siden før det skal bli virkelig farlig, men... Det vel faktisk Lura som har flest avslutninger på mål så langt i kampen. Selv om FK Tønsberg har hatt et solidt spillmessig overtak. Og vel så mange situasjoner selvfølgelig. Men vanskelig å gjøre noe med de innleggene der. Ikke for keeperen, men for det angripende laget. Så beklager overfor lagkameraten også. Petter Johansen skjønner at det skulle vært utført bedre. Sander Bjørnå
kommer seg rundt, får et innkast til slutt. Fint gjort av Åno, som blir lagt I bakken av Nygaard. Klart frispark. Jakobsen Hedå henter Lura fyller på inn I boksen Innlegget går over først Og så får Lura-spilleren hodet på banen Det farlig, farlig situasjon det For litt mer til siden styrt den tendingen litt mer til siden så Midtlyng og FK Tønsberg ute å kjøre Monterer kampens første målsjanse skal vi være så snille Vi kan kanskje regne den østlige hadde og fikk skyte relativt upresset fra innenfor 16 meteren I sted som ja. Hoppet ut utspill, men Nå det faktisk Lura som har hatt litt trykk I de siste minuttene. Så vi kan I hvert fall være enige med at FK Tønsberg ikke har klart å utnytte spillemessig overtak og ballinnehav. Så det en herlig ball av Nygaard til Nikolaj Andersen. Prøver å slå innlegget hardt inn. Ole-André Nordahl står I veien. Skrudd fra Konrad Valle. Det godt slått. Grelland får ballen til slutt unna. Så den god jobb av Marius Rygel. Holder ballen I spill også. Foss. Rygel på venstre nå. FK Tønsberg veldig tålmodig I oppbyggingen av spillet her, vil få dratt ut midtbane femmeren og forsvarsfireren til, til Lura og prøve å vri spillet og til slutt komme igjennom på kant. Enklere sagt enn gjort, for de ligger rimelig dypt nå midtbane fireren til Lura, eller femmeren, hva man skal kalle det. Det ikke mye, mye plass I mellomrommet der I hvert fall. Tilbake på plassen sin nå. Thomas Nygaard kommer dypt. Det jo at bekkene kan flytte opp. Syvertsen får slå inn. Ingen FK-spillere der. Petter Johansen plukker opp ballen. Nygaard igjen. Rygel. Han kommer inn I boksen. Det innlegget var vel ikke ment helt sånn, men... Mye ut av et svagt innlegg der, FK Tønsberg. Valheim slår igjen innover skrudd denne gangen. Mot Syvertsen Så det Hofferdal som Merkelig avslutning Eller skråstrekk innlegg hva det var, ja Ny corner Opprettholder I hvert fall presset Selv om
de store prøvelsene for keeper Eskil Leinebø uteblir. Litt av ulempen for FK Tønsberg I en sånn type kamp selvfølgelig når det mye handler om å komme inn på kant og slå innlegg. Det jo ikke noe utpreget hodestert lag med mange storvokste duellspillere. Feilberegner Petter Johansen den, da kan Malesios komme. Johansen løper opp igjen motstanderen. Og vinner ballen, ja. Strålende jobb der, Johansen. Blir dessverre snitt for en god overgangsmulighet. Så gult kort for det Alejandro Valesios. Der har vi gult kort til Ruras spillemeri. Fasir Alejandro Marcano. Igor hardt presset. Spiller til Sigurdsen, som har med seg Valheim på kant. Ja, ballen går ikke ut. Østlig ja, får et frispark imot seg. Vel Petter Johansen inne I boksen. Vanskelig å se herfra, synes jeg, at det kvalifiserte til noe som helst. Men vi får stole på kamplederens dømmekraft. Var jo godt oppe I situasjonen. Offerda mot Nikolai Andersen på volley. Det kunne jo blitt et mål for historiebøkene, det, om den hadde... City som Hanbassen Light. Det var en kunne blitt I hvert fall. Det jo som høyrebent spiller jo de situasjonene der man drømmer om få et fra en utoverskudd med venstre fot fra motsatt side der. Så det fort gjort å bli litt for ivrig og skal gjøre det for pent. Litt sånn det ble med Andersen der også. Han var jo litt presset der også. Til hans forsvar. Men absolutt en av FK Tønsbergs beste muligheter så langt. Johansen, så det mye rom på høyre. Nikolai Andersen, Ryggel kommer rundt igjen. Andersen tar med seg ballen inn. Så det vel en mellomting mellom skudd eller skudd og innlegg. Hverken fugl eller fisk. Nei, treffer dessverre litt dårlig der, men får så vidt et greit initiativ. Nok en gang ser vi det gjerne her på høyre siden når Andersen og Rygel angriper sammen, at det blir farlig. Det I hvert fall nærmest det vi har vært av farligheter. Peder Syvertsen setter fart mot motstanderen på høyre. Nygaard til Hofferdal. Så kan Lura overta. Kommer fire mann nå. Stopper litt opp. Vender elegant bort en spiller. Og så går han I tverliggeren. Godt gjort, meget godt gjort av, det var vel nummer 20, var det ikke det? Det var Alf Jakob Åno. Kampens største mulighet. Sender flere FKT-spillere I pølsebua der. Tror nok Midtling hadde tatt den, om den hadde gått
litt lavere under tverleggeren, men en god prestasjon av Ono. Og det nærmeste har vært scoring så langt. Sander Foss får hjørnesparket unna. Men Lura kommer til innlegget igjen. Midtling fint ute der. Får ikke klarert ordentlig. Det viktig jobb han gjør her. Det står antageligvis 0-1 hvis ikke han ute og forstyrrer såpass som han gjør der. Så det en litt slurrute passning tilbake til keeper. Robin Offerdal lukter. Han slipper med skrekken der Lura forsvareren. I stedet kommer Lura inn i boksen, og så det mye rom for Sander Bjørnå. Men skuddet går utenfor. Liker ikke helt den utviklingen vi ser nå. Det er Lura som farligst og nærmest en scoring nå, faktisk. Får gode overgangsmuligheter og utnytter dem relativt godt også. I hvert fall frem til avslutningsøyeblikket i det tilfellet. Går seg litt fast i øyeblikket FK Tønsberg. Andersen løser opp med en passning til Foss. Syvertsen. Rekker ikke den. Utspill fra mål. Det litt situasjonen der FK Tønsberg må prøve å vri spillet litt kjappere enn det de makter akkurat for øyeblikket. Det blir gjerne 1-2 touch for mye eller en passning som litt for løs, og da rekker Lura å sideforskyve over og har jo god kontroll i det tilfellet. Grelland slår sin tidligere lagkamerat Robin Offerdal i lufta. FKT vinner tilbake ballen. Johansen. Mister ballen. Ballen har ikke vært over linja. Andersen frisparker mot seg, får en hens der, utilsiktet sådan. Hamli vinner duellen. Lura beholder trykket, så kommer det en volley-avslutning fra Alf Jakob Ono. Ut til Rygel. Andersen vinner innkastet der etter det ser ut som at han roter bort ballen. Aldri så liten søvnpille, det vi har vittnet til på gressbanen akkurat nå. Skjer det lite, og ikke all verdens kvalitet fra noen av lagene. Får vi se hva Lura har å by på der. Ikke all verden det heller. Offerdal. Flere på seg, får ikke frispark der. Da har Lura og Sander Bjørnå rom på venstre. En liten luke på Rygel, men ikke noe frispark.
Ja, Lura leder I antall tunneller I hvert fall. Det ikke noe tvil om det. Grelle han. Ja, da, men det jo noen spillere med kvaliteter I det Lura-laget her også. Det ut fra hva vi har sett så langt, så det ikke noe som tyder på at FK Tønsberg bør ha det favorittstempelet vi ga dem før kampen. Jeg så like før Porsche-kampen, så fikk de besøk på trening av Bengt Seternes, Sandnes Ulf-treneren. Fikk kanskje noen tips der, som gjør at de har hevet seg et par hakk. Har jo et godt samarbeid med Ulf Sandnes. Lura ligger jo I Sandnes, og en stor klubb I området der, så naturlig at de kan dra veksel på erfaringene og kompetansen I de største og beste klubbene I byen. Sandnes har fått bystatus nå, da. Det må jeg innrømme jeg litt usikker på. Det et stort sted I hvert fall. Det kan eventuelt googles for de som måtte ha stor interesse og finne ut det. Ja, sånn som kampen akkurat nå, så kan man vel ta seg råd med et par minutter på Google uten å bli på alt for mye. Uten at vi skal lede leserne, eller seerne blir det vel, vekk fra det vi viser. Vi trenger litt action nå, Valesios på kanten for Lura. Fullt på høyde gjestene de siste 10 minuttene. Skapt de fleste og største sjansene. Blir upresist fra begge lag. Det går en runde I bakre fireren. Ikke gjort det noe særlig før I dag. Hammerli har man på seg. Løser det fint. Stopper vikaren, men så får Lura ballen igjen. Når ikke fram til den. Erlend Gudmestad. Rosberget så godt de kan og formane spillerne. Kan jo nevne det som ble skrevet om duoen Møyland og Skotte som var på sin bortetur nummer 70 I forrige bortekamp. Rimelig imponerende. Uansett lag og når det turer I andre og tredje divisjon I tillegg så ja, de ser vel alle kamper til huset og alle kamper til I hvert fall FK Tønsberg 2. Pluss litt Eik og TFK innimellom her, kanskje Reo for alt det vet. Nøtter håndball, ikke minst. Så de får ikke noe problem med å få tida til å gå. Ballen. En dårlig ball. Her har ryggen masse rom på høyre. Så et godt eksempel på godt valg og dårlig utførelse av alle dem der. Da hjelper det selvfølgelig lite, uansett hvor godt det valget Foran ballen igjen. Har på seg en mann. Blir stoppet av Mikael André Brekke. Kommer en ball I bakrom. Tobias Mytling tidlig ute der og leser den.
Lura kommer igjen. Nikolaj Andersen følger mannen sin defensivt. Rygel. Kunne slått inn der, velger å spille. Synes han bare kan, ja, som du sier, enten slå inn, eller bare fortsette å prøve utfordring. Ikke ut igjen til den stillestående Nikolaj Andersen her, som har to mann på seg. Har dessverre fått kampen inn I sitt spor gjestene her nå. Kontrollerer fint og sløffer til litt. FK Tønsberg går seg fast. Det blir litt stillestående og lite framdrift I det FK Tønsberg gjør akkurat nå. Så vi ser om Valheim klarer å gjøre de ordene det skal med. Thomas Nygaard ut mot Andersen. Får vel en corner der også. Ja, det skal jobbe av fin jobb. Andersen. For, kan vi se han får maksimalt ut av den situasjonen der. Halvannet minutt til pause da. Skal FK Tønsberg avslutte denne omgangen på best mulig vis. Konrad Valle slår fra hjørneflagget. På bakre stolpe går over alle. Sander Foss plukker den opp igjen. Slår inn med en gang. Forsøk nummer to. Så roter keeper det til. Konrad Valle når akkurat ikke fram. Holdt på for her, Konrad Valle, men nesten gratis scoring. Litt, står litt med lua I hånda der, Valle. Kunne gått til litt tøffere der, synes jeg. Kommer Bjørn også. På seg Hamli, kommer lett rundt han. Så får han stå alene på 11 meter. Forsøk nummer to går I blokka. Han kan plutselig FKT kontre hvis de tar den muligheten. Ja, nei, det jo faktisk Lura som har vært flinkest å gå av sin mann, og det noe FK Tønsberg nødt til å heve her også. Når det så trangt, så jo det selvfølgelig en måte å skaffe overtal på. Og der det gjestene som så langt har vært klart flinkest. På overtid av første omgang nå, Rygel. Andersen. Til Hofferdal, som ikke har vært spesielt mye involvert I det som har skjedd. Syvertsen. Valheim har plass på venstre. Skal vel ha frispark der også. En siste sjanse til å få til noe før sidebytte. Trent identisk posisjon fra den... frisparket de hadde innledningsvis I kampen, som ble halvfarlig. Får vi se om de klarer å utnytte det bedre denne gangen. En mulighet å spille østlig her på 30 meter. Velger å slå inn I stedet. Grelland header ballen ut av feltet. All verdens bra slått av alle, men vi får gi skryt til Grelland for godt stopperspill også. Offrer seg og leser den situasjonen bra. Nok et frispark og et gult kort på en Lura-spiller der I duellen med Østli. Det vel Erlend Gudmestad som får det gule. Se om Syvertsen lader han til skudd her. Har jo en veldig bra venstrefot som vi nevnte I stad. Han
han I stand til å treffe mål derfra han. Det jo sånn forsvarsfrisparkhold dette egentlig. Det bare å banke til med det man har av krutt. Syvertsen treffer brukbart, men keeper med. Og det det siste som skjer I første omgang. FK Tønsberg har ikke klart å få hull på byllen mot bondelaget Lura, som I store deler av kampen har vært fullt på høyde med vertene. Vi tilbake om 15 minutter med andre omgang. Thank you.
2-2, den ferdig, den endte 2-2. Og det står 1-0 til Fløy over Fors I nede I Forsbyen. Roar samt med Rosberget. Da det straks klart for andre omgang. Vi hører Roseberget synge bursdagssangen til Roar Kasin. FKTs materialforvalter og alt mulig mann. Men de må synge litt gutta også, for det har vært tamt ut på banen her I første omgang, Reinar. Ja, de trenger all den hjelpen de kan få fra hva vi har sett I de første 45 minuttene. Fikk jo skryt supporterne, nevnte Møyland og Skotte etter den borteturen sist, og Møyland mente det var en bidragsyter til seieren faktisk. Det en hyggelig anerkjennelse det til to trofaste supportere som har fått med seg selskapet av I hvert fall et par til I dag også. Ikke alt for mange som har tatt turen hit. Det jo festivalbyen I helgen, så det kanskje folk som har prioritert annerledes. Men nå konsentrerer vi oss om andre omgang her på Tønsberg gressbane. Det ser ikke ut som at FKT har gjort noen bytter. Starter med de samme 11 som spilte I de første 45. Så vi håper da at dette her tar seg opp. Lura. Hvis det helt tydelig at de går for ett poeng I første omgang. Ikke så rart heller når de står uten bortepoeng til nå denne sesongen. Men FKT sleit med å finne veien rundt og lurer av Vakku. Farlige heller. Får ikke noe frispark der, men kommer seg rundt allikevel. Tobias Midtling får fingrene på ballen. Ono som skyter. Ny ball inn I boksen, får stå helt alene der. To Lura-spillere. Men ingen får foten på ballen, men en kjempesjanse for Lura. Jeg har ikke noe tvil om at det den desidert største muligheten I kampen så langt. Får den fot på den, så det jo 0-1. Før det har gått et minutt av andre omgang. Så jeg tror at god kontroll på innlegg og dødballer og sånn I første omgang, så svikter det nå helt I starten av andre. Det begynte med en god prestasjon der av Åno, som hadde dette tverleggerskuddet I første omgang også. Og det litt det vi nevnte før pausa, at det gjestene som har vært flinkest til å... Langball, hvorfor da? I en mot en situasjoner. Jo, det en god mulighet, egentlig. Der skal han gjøre bedre. En kjempeball av Midtling, som bare dunker ballen direkte I bakrom etter å ha plukket ned Jørn Østsparket. Treffer jo rett og slett ikke I det hele tatt, Fordal det. Ser forsøket. Kommer nesten litt brått på den selv, og ser det ut som. Han vet selv også at han burde ha gjort det bedre I det tilfellet. Valheim. Syvertsen kommer rundt, får også ballen. På bakre stolpe. Der Nikolai Andersen, header den tilbake igjen. Petter Johansen. Ja, brukbart. Det ikke langt unna å være FK Tønsbergs beste mulighet I kampen heller, så skjedde mer på de to første minuttene av andre omgang nesten enn det gjorde I de 45 før pause. Riktig, ja. Og Andersen å prøve å legge den inn og tilbake igjen, var skal I hvert fall en meget god heading til derfra for at den skal gå rett I mål, så... Skuddet til Petter Johansen vel ikke lett å få styrt ned med tanke på spretten I ballen.
Nei, den vanskeligere enn den ser ut, selv om det en god posisjon, så det et C-moment det å få presset den ned og i mål. Sivertsen med en strålende krosser. Nikolaj Andersen legger inn. Rett inn til keeper. Det vil jeg få til å ha ball, så det nesten igjen tre-tre-fire formasjon nesten. I hvert fall med Nygård som går ned dypt med stopperne og bekkene som slipper for seg så høyt. Ser vi FKT blant annet har Frank Kota I oppvarming. Skåret jo to I seriåpninga mot Express, men har vel ikke skåret siden. Kanskje kan han komme inn og gjøre en forskjell her. Thomas Nygaard, en sjelden feil fra den kanten. Hamli, sterk I kroppen. Dommer gir fordel. Kommer seg rundt på kant, innlegget blir blokkert, får en ny mulighet, spiller tilbake, og så kommer innlegget. Sander Foss har full kontroll. Lura beholder trykket. Balasios. Nok et innlegg, så det krasjer de inn I hverandre. Det vel et brassesparkforsøk av Åno. tilskuere her I dag. Det bare ikke voldsomt mye å skrive hjem om. Sa jeg 3-4, men om jeg får tatt for et tag, så var det 3-4-3 jeg mente. Det jo selvfølgelig en duo på midten der med fortsatt en tre fremme. Sivertsen får innkastet. For mange av de passningene der som for løse, Da går det selvfølgelig ikke fort nok, og da det, som vi var inne om, lett for Lura å skyve over og ligge så tett som du gjør. Spesielt når det ligger så smalt med fireren sin, så det vel ekstra viktig at det tempo I de når man ruller rundt bak. Vi står og venter på passningene mens motstanderen forflytter seg, da blir selvfølgelig oppgaven mye vanskeligere. Tempo må opp, det helt åpenbart. Sander Foss får seg en trøkk I duellen her. Får frispark mot seg. Og det han som blir liggende. Fikk seg en liten trøkk tidligere FKT-spiller Grella nå, men først opp på beina I hvert fall. Og vender igjen. Det ser ut å gå greit med Sander Foss også. Slå den ballen flatt inn. Foss igjen som rydder opp. Vært god I dag. Sander Moen Foss. Syvertsen.
til Valheim, og så starter han på løpet. Valheim trekker innover I banen, har med seg Petter Johansen. Motsatt Marius Rygel, Nikolai Andersen. Johansen. Han finner ikke åpninger, rett og slett, FKT. Prøver på nytt på venstre. Syversen. Dårlig touch. Hører vi også Barland helt opp hit. Roper det akkurat det vi etterlyser, at det skal gå hurtigere. Det selvfølgelig både bevegelsen uten ball, men kanskje særlig balltempo. Syversen med en god defensiv jobb. Får også innkastet. Nygaard med en krosser. Den når frem til Nikolai Andersen. En mot en, uten særlig sikring. Ja, så kommer Sander Bjørnå der. Hamli kommer seg foran. Vi ser mer av det der. At når de kommer på kantene, tørre å, at de tør å utfordre, som Andersen gjør der. Syvertsen. Krosser inn. Grelland lar den bare gå inn til keeper. Leinebø har hatt en stille og rolig dag på jobb. Samme gjelder vel for så vidt Tobias Midtlyng. Men det Midtlyng som har hatt mest å gjøre av de to siste skansene. Grelland. Det dessverre ingenting nå som tyder på at det hvis et lag skal stikke av gårde med tre poeng her, at det FK Tønsberg. Det kan like godt bli gjestene. Og nå frispark I en farlig posisjon også. Nikolaj Andersen som vel fort kunne fått et gult kort I den duellen der. Slipper unna. Det Sande Grelland da, som skal skape noe mot gamle lagkammerater. Trekker inn I 16-meteren I alle fall. Lura kapteinen. Slått over alle. Kommer Lura. Inn I boksen. Thomas Nygaard får en viktig fot. Han gjør der. Smakt utnyttet av Hofordal I neste moment der. En veldig viktig jobb Thomas Nygaard gjør der. Står fort 1-0 til gjestene om han ikke får avverget det avslutningsforsøket fra Åne Varvel. For Marius Ryggel et frispark, men denne andre omgangen har startet akkurat sånn som egentlig det som preget hele første omgangen. FK Tønsberg finner ikke åpninger, og når Lura på visitt, så de slettes ikke ufarlige. Jeg vil jo tro det ikke så lenge til vi får se det første byttet her fra Kristoffer Barland. Sendt alle I oppvarming I hvert fall, og det kommer det til å skje noe snart. Litt sånn type kamp som bare trenger litt frist blod, egentlig. Det ingen Absolutt. Som har vært spesielt dårlige, men det må noe nytt til for å skape noe. Her kommer Lura. Skuddet går via en spiller, rett inn til Midtlyng. Syversen avanserer. Valheim når den. Prøver å komme seg forbi bekken. Klarer ikke det. Blir fryktelig stillestående inne I feltet da. To spillere som står stille når det innlegget kommer. Og da blir det takknemlig for midtstopperne å rydde unna. Johansen har rom. Skyter. En god blokk av Grelland som kaster seg inn foran. Ikke noe frispark, sier dommer.
Johansen fin krosser til Valheim. Har med seg Hoffer Dahl. Prøver å slå inn der. Treffer ikke skikkelig. Grelland får måka vekk kula. Vært god i dag, Grelland, og Lureforsvaret har ryddet fint unna. Samtidig som de selvfølgelig har fått god hjelp av en hardt arbeidende og pliktoppfyllende midtbanefemmer. Men litt bedre tendenser FK Tønsberg der. Fint oppfattet av Johansen. Valdem spiller tidlig Homfordal igjennom, men kreves fortsatt litt mer presisjon også de helt avgjørende øyeblikkene. Dårlig touch av Lura gjør at Østli kan overta. Velger å roe det ned. Passning inn til Hoffer Dahl, som har med seg Valheim igjen. Elegant bort med en mann. Fint forsøk av Valheim og Hoffer Dahl der. Litt nytt. Litt nytt. Ikke helt som... Prøver å utfordre litt, sette fart. Prøver også å møte litt og spille opp i mellomrom, selv om det trangt der, men det er viktig å variere litt også. Det ikke langt unna at Valheim kommer seg helt igjennom og fri der. Ser vi også at Frank Ota gjør seg klar til å komme inn. Konrad Valheim innlegget. Keeper fomler med ballen, men det heldigvis for hans del ingen røde spillere i nærheten. Det forlører, det i hvert fall bevegelse i boksen. Litt for høyt innlegget der, men... Flere av de situasjonene vi har sett de siste minuttene fra FK Tønsberg nå, så det lov å håpe og tro på en forløsende scoring før, i løpet av den siste halvtimen. Da kommer også bytte. Der faktisk Petter Johansen som går ut. Betyr det en formasjonsendring, kanskje? Det ser nok sånn ut at Kauta i hvert fall går opp på topp, så vi ser om det betyr at Hoffer Dahl går et lite hakk ned. Det kan henne se uansett ut å få litt mer trøkk og punch på topp. Ok, sikkert det som er tanken å få... Litt mer presence, som det heter. Jo, Ånomen fin jobb kommer seg rundt Østli også. Østli jobber hardt og hindrer et innlegg. Det kommer til slutt der. Thomas Nygaard står riktig plassert. Første touchet til Kauta. Ikke noe å skrive hjemme om det heller. Ja, han jobber noe fint opp i hvert fall, men... Får et frispark faktisk også. Nei, det jeg faktisk ser fra kappen nå at denne Åne på Lura en spiller jeg gjerne skulle sett i den røde drakta akkurat nå. Og spiller som klarer å gjøre litt på egen hånd og utfordre og skape ting. Det har vært mangelvare i FK Tønsberg så lang tid da. Syvertsen igjen. Valheim. Får Syvertsen i ballen tilbake. Innlegget for dårlig. Han brukte mye venstrekanten i starten andre omgang. FKT. Uten å skape nevneverdige store sjanser. Nei, de kom jo til mer enn nok innleggssituasjoner, men dessverre så er de... og svak kvalitet på dem. Vi
for da Hansa I Syvertsen. Spiller Valle. Trekker innover I banen. En del bevegelser her. Ender til slutt hos Rygel. Historien gjentar seg fra forrige angrep. Da var det venstrebekk Syvertsen som slo den svagt bak mål, og nå det Rygel sin tur. Det sier seg jo selv, ja, at kvaliteten på de innleggene må opp mange, mange hakk om vi skal bli noe farlig til ut av det. Østli. Syvertsen. Valheim, en mot en. Kommer seg forbi, og så slår han ut igjen. Det en god tanke. Det ingen røde spillere til å ta imot den passningen. Eller innlegget. Fint initiativ av Valheim der. Ser vi som du nevner at Hofferdal har lagt seg litt lavere. Men de står jo uansett I utgangspunktet høyere nå da, enn før Kauta kom inn. Det er også både, vi nevnte litt mer pondus I boksen her I stad. Det jo også med antageligvis et ønske om å prøve å utnytte det mellomrommet, mellom forhånd. Eller mellom Luras forsvarsleder og midtbanefemmer. Fallpassning av Østli. Kommer Lura iskalt av Sander Foss. Holder hodet kaldt I de aller fleste situasjoner FKT smittstopper. Valheim trekker innover I banen, men ikke så veldig mange å spille på. Rygel, et bedre innlegg denne gangen. Det et godt innlegg, men Kauta blir litt for alene der. Ser det ut at Jostein Aschem neste mann inn for FKT. Litt slurvete det der, men alle de rydder opp. Fordal på venstre kant. Syvertsen. Har rom til å slå inn nå. Kan stille inn sikte. Innlegget blir blokkert. Stedet kan Lura komme. Her Bjørnå. Hansa Nordahl. Kommer passningen I bakrom. Gudmestad. Har på seg Jona Hamli, som har spilt en solid kamp.
halv omgang igjen å gjøre det på nå, FK Tønsberg. Feilpassning fra Frank Kauta. Da kommer bytte nummer to, Jostein Asche. Det Christian Østli, veteranen, som takker for seg. Assistentdommer vinker for frispark der. Dommer fnyser av den påstanden. Valheim ut til Syversen. Prøver. Burde slått inn med en gang det Valheim, når det var bevegelse og god bevegelse inne I boksen, men når det blir en passning utom venstrebekken igjen, så blir det stoppet bevegelsen opp, og da det vanskelig å få utrettet noe særlig. En herlig ball mot Andersen, som I offside, og så ser det ut som han pådrar seg en strekk eller vridning, eller krampe. Kan se ut som krampe på hjelpen han får fra Lura-spilleren. Vi får jo håpe det det, for det jo selvfølgelig det minst alvorlige, men det spørs om det blir så mye mer spill på Andersen I denne kampen. Jeg har jo en Henrik Gravdal for eksempel på benken da, som kan komme inn og gjøre en rolle ut på kanten. Ser ut til å ta det ganske fint, Nikolaj Andersen. God tone med stopperen som hjelp til med å få den ut av kroppen. Enklere sagt enn gjort. Vi ser hvor lenge til han holder. 20 minutter igjen å spille, snaut. Det spørs om ikke så lenge om kroppen holder, og han kan fullføre Andersen, og spørs om ikke FK Tønsberg skal vurdere å flytte den litt mer inn sentralt som en spissmakker til Kauta, for å, han jo en måltyv, Andersen. Jeg får den I troppen her med størst dukkeopp-egenskaper, om vi kan si det sånn, og den kampen her skriker litt etter det akkurat nå. Kauta blir tatt. Så blir de liggende nede etter en krasj I etterkant av frisparket. Kauta og Sander Bjørnå. Kan ha vært to hoder som klinsja der. Nikolaj Andersen får mer behandling for sin krampe også. Det litt småvunter ute og går nå.
Ser i hvert fall ut som Kota oppe på beina igjen. Det samme gjelder Bjørn også. Frispark til FK Tønsberg. Så er det Henrik Gravdal da, som skal inn. Ikke overraskende, så er det Nikolai Andersen som tusler ut. Sander Bjørnå, som var i denne, fikk den smellen i duellen med Kauta, går ut også. Alberto Valesios kommer inn. Igor slår inn i boksen. Jostein Aschem som får en fot på den. Det står merkelig alene der, men får dessverre ikke nok dreis på avslutningen. Ganske stor mulighet er faktisk for Aschem. Har nesten tid til å ta ned der også. Har faktisk det. Blir nok kanskje litt overrasket at han får stå såpass alene at den ballen kommer fram der. Lura inn i boksen, innbytt, og så er det da Alejandro Valesios som sender Lura i ledelsen. Ja, FK Tønsberg, det her var ikke etter planen, men man kan ikke si at vi ikke har sett faresignaler på at dette ville komme. Nei, det jo akkurat det vi har sittet i og snakket om hele kampen. Det er Lura som har spillere som i stand til å ikke bare utfordre en mot en, men de kommer seg forbi en mot en situasjoner, og da skaper man jo overtall til slutt, og da er det en relativt enkel jobb for Valesios og trille den i mål. Det var vel den andre Valesios som hadde forarbeidet. Ja, det vel nærliggende å tro at disse i familie med hverandre. Uten at jeg kjenner helt relasjonen. Navnet kan i hvert fall tyde på det. Lurer altså. Det er god presentasjon av begge. Det jo godt løp inn i boksen av Alejandro Valesios også. Men det de prestasjonene der. Vi har sett alt for lite av fra FK Tønsberg hold i dag. Lurer altså på vei mot sesongens tre første bortepoeng. Hvis ikke FK Tønsberg klarer å mobilisere til en ordentlig slutspurt. Det kan jo faktisk hende at det baklengsmålet kan sette litt fart i FKT da. Nå må de jo opp, skal de få med seg noe fra kampen. Den presisjonen, den må opp. Syversen inn mot Kauta. Klarer å vende bort en mann, Gravdal. Innlegget fra Rygel, det går helt inn til keeper.
som har brukt lang tid til nå I kampen, så kommer han nok ikke til å bruke noe kortere nå. Nei, det klart. Lura jo selvfølgelig veldig fornøyd med tingenes tilstand akkurat nå. De kan dra hjem til Sandnes med hodet høyt hevet for innsatsen I dag. Fordal finner ingen lagkamerater med sitt innlegg. Syversen opp I lufta. Fordal tar den ned, men mislykkes med passningen. Får Hofferdal ballen igjen. Prøver seg på en luke. Det vil ikke Lura-spilleren være med på, men kast til FKT. Kommer Valesios igjen. Ut til den andre, Valesios. Hamli får en viktig fot på der. Gudmestad som I ferd med å komme seg gjennom. Akata. Blir blokkert, så blir han litt for tøff når han skal jobbe inn ballen igjen. En enkel passning, spilt fri Hofferdal der. Men velger å gå for innlegg selv, og da klarer to forsvarere fra Lura å hindre det. Målskårer Valesios som har fått seg en liten trøkk I de edlere deler, kan det se ut som. Nygaard. Fint gjort. Kata blir tatt, og da skal vel ha nok et gult kort her på Mikael André Bekke. Ingen protester på den. Nei, det var vel relativt grei. Så en nytt bytte for FK Tønsberg. Aksel Alander skal få sluttminuttene her for Marius Rygel. Innlegget fra Valle. Det går over og bak mål. Ser ut som Aschem kanskje går ned på høyre bøk og lander inn. Sentralt her, midtbanespiller Arlander. Gjør faktisk sitt fjerde bytte der, FK Tønsberg, så Barland lar ingenting være uprøvd I jakten på poeng her. Det fem bytter da. Det mulig å gjøre I tredje divisjon. Får vi se om de kaster inn på enda en spiller på tampen her. 8 minutter igjen å gjøre det på for FK Tønsberg. Arlander. Avanserer. Kauta med en fin flikk ut til Valheim. Innlegget til Valheim. Ikke så halvgærent, men keeper først på. Litt følger gjennomgangsmelodien fra tidligere kampen der, at når
linjen kommer fram, så det på stillestående. Blir stående med ryggen mot mål og uten å angripe ballen. Liten bevegelse, da blir det vanskelig. Nå har vi vel kommet hit, og ikke bare på grunn av resultatet, men hva vi har sett så langt, at FK Tønsberg bør være fornøyd om de får med seg et poeng fra den kampen her. Synes ikke vi kan si at de har gjort seg fortjent til noe mer, selv om vi mente kun tre poeng var godt nok før kampen. Grelland tar ingen sjanser. Klarerer ballen utover sidelinja. FK Tønsberg får flyttet opp litt folk. Alander. Fint til Hofferdal som ikke treffer skikkelig med første touchet. Hammerli, kald og rolig. Ballheim. Fint slått inn I boksen. Der burde det ha vært en FKT-spiller. Nytt forsøk, det blir hedda ut. Sitt med en liten følelse at hvis det kommer en utligning nå, så har Konrad Wallheim en finger med I spillet. Ja, det han jo en spiller som I stand til å utfordre å gå av sin mann, og det... Her har vi han igjen. Går seg fast denne gangen. Har dessverre gjort det lift for ofte I denne kampen. Stresser ikke forståelig nok. Ville jo vært rart om han skulle begynne med det nå, når han har gjort det hele kampen. Har et gult kort å gå på også, så behøver ikke å bekymre seg Eskil Leinebø. Skudd, men der har han ryggsekk på, og heller ikke siktet innstilt, ikke I nærheten. Syvertsen, Wallheim igjen. Hatt mye ball de siste minuttene. Ut til Syvertsen. Det innlegget all right det, men når ikke over førsteårsvareren. Bedre bevegelse I boksen der. Mer rettvendt å angripe mot ball, men... Lura-forsvaret skal jo ha for at de har vært flinke til å stå imot alle innleggssituasjonene også. Rydda bra unna. FKT med en mann kun som holder igjen når corneren blir slått. Sterk jobb av Håfordal I tøft press. Nygaard spiller hjem til Aschem. Som finner Wallheim med en lang ball. Rekker akkurat den, Wallheim. Innlegget går via en spiller. Og så det millimeter unna at det Jona Hammerli, faktisk, som får en tå på. Det uten tvil FK Tønsbergs største sjanse I kampen. Står helt umarkert på bakre stolpe, Jona Hammerli. Og så også det siste byttet gjort. Det var Wallheim som gikk ut.
Arvid Lim kommer inn I sluttminuttene. Hvem har utmerket seg mest positivt for FKT I dag? Det vel ingen som har skilt seg ut sånn veldig... Nei, det et meget godt spørsmål som jeg ikke har noe umiddelbart godt svar på. Men som du sier, ingen som har utmerket spesielt. Så får vi ikke negativ retning heller, det har bare jevnt over vært litt for tapt, litt for svagt, rett og slett. Alander. Fin ball ut til en annen innbytter, Arvid Lim. Første innlegget blir blokkert, Syversen. Grelland får hodet på den, men må gi fra seg en corner. Bare ikke noe å spare på. Midtling hører med Kristoffer Barland om han skal bli med opp. Vent litt, sier Barland. Opp og nå går ut inn kommer Hampus Ryden vi tar med oss corneren her det FKT som nå først på den det vel Aksel Lander faktisk som skyter faktisk I sin egen spiller der som keeperen her, så går han til motsatt enda av femmeteren, selvfølgelig. Det var jo den siden ballen gikk ut på, så han har jo... Lov til det. Lang ball. Inne på overtid, for grunnen til at det blir lagt til litt I hvert fall, både med et par skader og litt røying. Fire minutter, hører vi nå. Da det fortsatt tid, FK Tønsberg. Håferdal lader foten, fyrer av, men det går over. Her Arvid Lim på et fint løp også, kunne spilt igjennom. Men Håferdal velger å gå for avslutningen. Sander Monfoss for frispark. Fikk seg en liten trøkk der. Klarer nok å riste av seg det. Daniel Jakobsen klarerer ballen opp på tribunen. Lim. Arlander kan slå inn. Spiller I stedet til Lim. Syvertsen. Så kommer innlegget. Lura har hatt god kontroll på FKTs innlegg I dag. Grelland og Co har vært I en klasse for seg I de situasjonene. Har rett og slett kommet til kort FK Tønsberg I de situasjonene. Syversen blir blokkert. Håper vel på en corner der. Må nøye seg med et innkast. Alt for lura, bare om å få ballen bort. Nygaard ber folk komme seg inn I boksen. Da kommer det vel et langt innkast. Ja, mot Arlander, som timer det opphoppet feil. Det ikke mye bevegelsen å skryte av bak av Arlander der heller. Men det var det rom. Ballen spredt jo innenfor 11 meter. Skal ikke få så god tid til å plukke den så enkelt opp Leinebø I lura sitt mål der. Kommer målskårer Valasios. Han virker opptatt av å bruke så lang tid som mulig. Så har den ballen vært over sidelinja.
FKT setter I gang raskt. Lim har masse plass på venstre. Setter fart. Hansa Håfer Dahl. Prøver å finne igjen Lim, men klarer ikke det. Hammeli da. På kant, innlegget. Håfer Dahl vender bort. Ut til Lim som fyrer av. Bra mulighet. Fint gjort hadde Hoferdal der, og et helt ok forsøk av Lim, men det godt oppoffrende forsvarsspill. Nå det Lura-spiller som ligger nede med krampe. Da får ikke Lim slått den corneren helt med en gang. Han oppe på beina igjen, Simen Vevik. Det fort den siste sjansen vi får I kampen. Selv Midtling med opp og får nesten hodet på ballen der også. Og så sitter det fra Thomas Nygaard. Nesten fire minutter på overtid, så ser det ut til at FKT berger et poeng her. Og den skåringen, den kommer på pur vilje, rett og slett. Ja, sent men godt. Vi skulle gjerne ha sett det mye, mye tidligere I kampen, men... Det ikke lenge siden vi satt her og sa at vi får være fornøyd med et poeng sånn som det har blitt, og det tror jeg vi får fastslå nå også. Det tror jeg FKT-spilleren også med tanke på kamputvikling og alt sånn. Ser vi det som alltid skjer når keeperen kommer opp, det skjer et eller annet involvert. Det får jo så vidt hodet på ballen der Midtling også. Det som du sier, rein vilje av Nygaard, og sterkt å få presset den ballen under tverleggeren. Da blir det tid til enda en da. De fire minuttene over og vel så det, men det var jo litt feiring og det har blitt brukt god tid I overtidsminuttene, så kanskje ikke slutt helt enda. Ja, det jo faktisk et minutt på overtida av overtida nå. Men det var jo en krampe inni der og litt stopp I spillet, så... Innkast fra Nygaard. Kauta stusser ballen videre. Arlander. Nesten. Vinner ballen inn I boksen, Håferdal. Blir veldig alene, men Gravdal. Og så holder de faktisk på å få nok en scoring. God inngripen av Leineby der. Får enda en dødball da. Midtling blir naturligvis hjemme denne gangen. Lura spiller nede med krampe antageligvis. Kommer fra Arvid Lim da. Og det ikke langt unna. Men det var det siste som skjedde. Det så lenge ut til at Lura skulle ta sesongens første borteseier. Men FK Tønsberg, fire minutter på overtid, så avgjør, eller sikrer Thomas Nygaard ett poeng for vertene på en dårlig dag. Det har du helt rett I. Ingen stor forestilling her I dag, og vi var tydelige på at vi ønsket tre poeng og krevde det før kampen, men sånn som det har blitt, så med den utligningen så sent, så får vi se oss fornøyd med et poeng sånn som det ble. Det var alt vi hadde her fra gressbanen I dag. Det endte altså 1-1 mellom FK Tønsberg og Lura.